var målet deres? What was their goal? Hva var målet? I would argue that their goal was to know about Jesus. Jeg argumenterer for at målet deres var å kunne vite om Jesus og bli kjent med Jesus. Could you imagine that? Kan du tenke deg det? Imagine sitting here Tenk at jeg sitter her, and someone runs through the door og noen løper inn gjennom døra, and they have a new letter. og så har de et nytt brev. Paul wrote us a new letter. Paulus har skrevet et And they come up the front of the church kommer opp for denne kirka, and they read Timothy, 1 Timothy. og så leser vi kanskje Timotheus, Or they read 1 Corinthians. eller første Korinterbrevet. I mean, that's the name that we've given them. At the time, it would have just been a letter from Paul. Det var slik det ble gitt. Det var på en måte bare et brev fra Paulus. And they're reading the letter. Og mens de leste det, And they're just like so captivated. They're like, wow, this is incredible truth. så ble de på en måte så fenget av det som stod der, den utrolige sannheten som stod. And then what did they do? Hva gjorde de da? They went out into the city and they shared what they learned. Så gikk de ut på sjøen og delte det som de hadde lært. Does that sound about right? Høres det omtrent riktig ut? So I would argue that the early church, their goal was to know Jesus and to share Jesus. Så vi sier at målet til den tidlige kirke var å kjenne Jesus og dele Jesus. See, one was in the church. They learned about Jesus in the church. Så mens de var i kirka, så lærte de om Jesus. And one was out of the church, Og den ene var på utsiden av kirka. where they shared Jesus with others. Delte Jesus med andre. What about the early Adventist church? Hva med den tidlige adventistkirka? What was the goal? Hva var målet deres? I would argue that it was to re-find biblical truths. Jeg vil si at det handler om å kunne gjenoppdage de bibelske sannhetene. Such as what we were talking about earlier, the Sabbath. Sånn som vi snakket sammen om tidligere denne sabbaten, søndagsskolestudiet. And then what did they do? Hva gjorde de? They decided to share those biblical truths. De bestemte seg for å dele disse bibelske sannhetene. You see, one inside the church Den ene var fokuset var inne i kirka, and one outside of the church. og en utsiden av kirka. Well, what about the modern church? Hva med den moderne kirka? What is the goal of Stavanger SDA Church? Hva målet til Stavanger Adventistkirke? What is the goal of this church? Hva målet til denne kirka? I was brought up in Australia, Som nevnt så vokste opp i Stavanger, Australia. and I was born in the Seventh-day Adventist Church. My parents are Seventh-day Adventists. Jeg ble født som en syvendedagsadventist inne i kirka med familie. And I remember when I was a kid, like some of the kids who are here, Og jeg var som mange av de små barna som var her. my parents would bring me to church. Foreldrene mine tok meg inn til kirka. I would have to sit next to them, Jeg måtte sitte ved siden av dem. and I would have to listen Måtte lytte to some pastor til en eller annen pastor who's talking about something so boring. som snakker om noe så kjedelig. And I'm sitting there like, when can we leave? Og jeg sitter der og tenker, når kan vi gå hjem? And then I would maybe try and get up and play something or draw something. Så prøver jeg kanskje å gå opp og så tegne noe eller noe annet. My parents would Foreldrene mine, kom hit, listen. må lytte. Boring. Kjedelig. Is the goal of the church to be boring? Målet til kirka var kjedelig? No. Nei. What about as a teenager? Hva som en tenåring da? Well, at that point I still thought that the sermons were boring. Når jeg kom til det punktet, så synes jeg enda at talene var kjedelige. But Men I had friends. jeg hadde fått venner, So, like some of the teenagers here, sånn som noen av ungdommene her, I came to church for socializing. så kom jeg til kirka for å være sosial. As I got a little bit older, Jeg tror som jeg ble litt eldre, and I felt like my calling was to be a pastor,
Og jeg kjente at kallet mitt var å være pastor. Church then became like a scientific analysis. Så ble kirka kanskje mer som en vitenskapelig analysested. How were they doing the sermon? What were they doing? What were they talking about? What was the order? Hvordan gjorde de talen, hvordan var rekkefølgen i ting, osv. Is that the goal of the church? Det målet til kirka? Now I want to hear from you. Nå er jeg her sammen med dere. What is the goal of the church? Hva er målet til kirka? Or let's make it simpler. Why do you come to church? Eller kanskje spørre dem sånn som dette, hvorfor kommer du til kirka? Let's hear from La oss høre det anybody who would like to share. hvem som helst av dere som har lyst til å dele det. Hvorfor kommer dere til kirka? And I will stand here awkwardly until people start sharing. Tålmodig inntil noen til å dele noe. Jeg har en oppgave å gjøre. It's a habit. It's a habit. A long-standing habit. Anyone else? Noen andre? Maybe some of the youth. Noen av ungdommen? What's the reason you come to church? Hva er grunnen til at dere kom til kirka? Well, to socialize and sing. Socialize and sing. For å være sosial og for å synge. Anybody else? Noen andre? Blessing. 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 To receive a blessing. Ta imot. Thank you all for sharing. Takk for at dere delte. I have an idea Har en idé what the church is meant to be. hva kirka er ment for å være. The church, the modern church, is meant to be a community. Den moderne kirka er ment å kunne være et fellesskap. See, when I was young, Da jeg var ung, I loved så children's Sabbath school. var jeg glad i Parksalskolen. Why? Hvorfor det? Because I was with other children. Så jeg var sammen med andre barn. When I was older, a teenager, I liked coming to church. Why? Da jeg ble eldre som en tenåring, så syntes jeg også det var fint å kunne komme i kirka. Hvorfor det? Because I was with other youth. Siden jeg var sammen med andre ungdommer. When I was training to be a pastor, why did I like coming to church? Mens jeg var i opplæring for å bli pastor og gikk i kirka da, I wasn't the only person sitting and doing analysis. så var jeg ikke den eneste som satt og på en måte fulgte med og analyserte ting. The other students at the seminary were doing it also. De andre studentene som jeg var sammen med, de gjorde også det. And once again, I had a community of people. Og på ny så hadde vi et fellesskap sammen. And I think that community is the modern church. Jeg tror at det fellesskapet er den moderne kirka. How many of you have friends in the church? Hvor mange av dere har venner? Hands up. Amazing. Pretty much everybody rose their hands. Rose their hands. Så å si alle sammen. Alle tok løfte hendene. How many of you have friends outside of the church? Hvor mange av dere har venner utenfor kirka? Everyone raised their hands. Nesten alle. Så alle sammen tok opp hendene også. And I want to bring back, in the early church, there were two elements. Ta opp dette her. I den tidlige kirka så var det Inside the church and outside the church. to elementer. Det ene var på innsiden av kirka, og det andre var på utsiden av kirka. And here we have a similar thing. Her har vi også noe lignende. We have community inside the church, Vi har et fellesskap i kirka, and we have community outside the og church. vi har også det på utsiden av kirka. Does everyone know the Great Commission? Kjenner alle til den store misjonsbefalingen? Somebody say it. Kan noen fortelle oss hva var den store misjonsbefalingen? Go to all the world and make Gå i derfor, Go ye therefore få derfor ut. to make disciples of all nations, Baptizing baptizing people, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Faderen, Sønnen, og Den hellige ånds navn. Who truly believes that that is their calling? Let's see hands up. At det er deres kall. Hands up. You believe it's your calling. Kan tro at det er ditt kall. Det som er den store misjonsbefalingen. Less hands. Ikke like mange hender som gikk opp nå. God called us Gud kalte oss to share His light
til å dele hans with the lys people in the community. med folkene i de områdene hvor vi er. I have a question. Jeg har et spørsmål. Stavanger SDA Church. Stavanger SDA eller Søndagsadventistkirke. How do you feel about your church community? Hva tenker dere om kirkefellesskapet deres? Would you invite your friends or your community outside of the church into your church community? Ville dere invitert de som var på utsiden av kirkefellesskapet inn til kirkefellesskapet? Or would you invite your church friends to meet with your non-church friends? Eller ville du invitert dine venner fra kirka til å møte de venner som har sin kirke og kirke? See, the early church and the early Adventist church had one thing that made them very successful. Tenk på det at den tidlige kirka og også den tidlige adventistkirka hadde noe som bidro til suksessen og fremgangen. Life in the church and life out of the church were combined. Livet i kirka og på utsiden av kirka, det var kombinert og satt sammen. But how do we do that? Men hvordan gjør man dette? How do we make our church community so good that we want to invite people? Hvordan gjør vi at fellesskapet her er så godt at vi ønsker å invitere folk med? Or how do we establish relationships with one another that are so deep that we want to bring them into our friends which are outside the church? Og hvordan kan vi ha så tette bånd at vi kan også ha lyst til å invitere med denne som ikke er en del av fellesskapet? Let's read the Bible first. La oss lese et vers i Bibelen It's found in Matthew chapter 22, i Matteus kapittel 22, verse 37 to 39. fra vers 37 til 39. So Matthew 22, 37 to 39. Matteus chapter 22, 22, vers 37 til 39. Matteus 22, 37 til 39. Han svarte, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel og av all din forstand. Dette er det største og høyeste budet. Men det andre er like stort. Du skal elske din neste som deg selv. Love the Lord your God with all of your heart. Og elske Gud med hele ditt hjerte. In the Bible it says, we know to love, or we love because he loved us first. I Bibelen står det at vi ved dette, vet du hva kjærlighet er, at han har elsket oss først. And then love your neighbor, but I'm going to say church brother or sister as yourself. Og så står det å elske din neste, jeg skal også si din bror eller søster i kirken som deg selv. Can we honestly say that we love every church brother and sister as much as we love ourselves? Kan vi ærlig talt si at vi elsker vår neste i kirken like mye som oss selv? I'm a pastor and I'm going to tell you the truth. En pastor, jeg skal si det som er sant. I don't. Jeg gjør ikke det. It's not good. Det I er ikke bra. try. Jeg prøver, men I try. jeg prøver. And that tells me that I need to put even more effort. Det forteller meg at jeg bør legge mer innsats inn i det. Because when we love one another, Fordi at når vi har kjærlighet til hverandre, the community is going to grow. så vil fellesskapet vokse. I'm not sure if you know, but this year in September, there is the European Pastors Council. Senere i september i år så er det noe som heter den europeiske pastorsamling. It's for all of the pastors in our division. Da kommer alle pastorene i hele divisjonen sammen. Norway and Serbia, Bosnia were in the same division, just so you know. Norge og Bosnia er i samme divisjon. TED. And yes, Ted. And we will be discussing at the Pastors Council multiplying communities. Og det er et tema som vi skal ta opp, det å multiplisere
fellesskap, eller communities. I want to ask all of you today, Og jeg ønsker å spørre dere alle i dag. can we multiply communities? Kan vi multiplisere vårt fellesskap? Can we get to know somebody else just a little bit better? Kan vi bli kjent med noen andre bare litt bedre? I'm just going to randomly select some people here. Jeg skal bare vilkårlig velge ut noen How personer. well do you two know these two? Hvor godt kjenner dere disse to? Very well. Veldig godt. Great. How well do you two know that family over there? Hva med dere? Hvor godt kjenner dere den familien her? Vi bor i Hønefoss. We live in a different city in the east. Okay. That's a good reason. Ok, det er en god grunn. Kjenner flere litt, men ikke. But I want everyone to look around. No more people will live in that much. Men jeg vil at dere alle sammen skal se rundt dere. Is there someone here that you don't know very well? Er det noen her som ikke dere kjenner så veldig godt? We need to have a lunch together. Ha spist lunsj sammen. If there's somebody here you see that you don't know well, I encourage you after this sermon. Hvis det er noen her som ikke du kjenner så godt, så oppmuntrer jeg dere til etter talen. Snakk sammen. Invite them to lunch, maybe next Sabbath or even this one. Kanskje invitere dem hjem til lunsj, om det er denne spart eller om det er neste uke. Because I promise you, Så det kan love dere when your church community is strong, at når ditt kirkefellesskap er sterkt, and you have a community outside of the church, og du har et fellesskap også på utsiden av kirka, you can start to bring these people into the church as well. så kan de også bli invitert til deg. So what's our goal as a church? Så hva er vårt mål som kirke? Make community, spread community. Å kunne lage fellesskap og spre fellesskap. In Romans 8:28, Romerne 8:28. we know that all those who love God, we know that for those who love God, all things work together for good. For those who are called according to His purpose. I Romerne 8:28 så står det: Vi vet at alt tjener til det gode for dem som elsker Gud, dem han har kalt etter sin frie vilje. The principle is the same Prinsippet er det samme, in the early church and in the modern church. både i den tidlige kirka og i den moderne kirka. We have the vertical, Vi har den vertikale, which is knowing God, det å kjenne Gud loving God, og elske Gud. and we have the horizontal, Og så har vi det horisontale, knowing and loving one another. å elske og kjenne hverandre. I know you've heard love God, love people a million times before, Jeg vet at du har hørt dette om å elske Gud og det meste millioner ganger før. but I want you to look at it in this way. Men dere skal se på det på denne måten. Maybe, just maybe, Kanskje the modern church er den moderne kirka is about growing our community. om å handle om å la fellesskapet vokse. So love the people here, Det er mange folk her, love your neighbors, og elske din neste, your work colleagues, dine naboer, dine arbeidskollegaer, the annoying person who maybe rides his motorcycle too loud. den irriterende personen som kanskje kjører motorsykkelen sin og lager litt for mye lyd. Because my personal experience is when you show someone love, Så min personlige erfaring er at når du viser kjærlighet til noen, they want to know så vil de ha lyst til å vite hvorfor. what you believe in. Hva er det du tror for noe? My experience in Sarajevo, a majority Muslim city, Min opplevelse i en by som hovedsakelig er muslimsk, where everybody told me before I went, it's impossible to work with Muslims. mange fortalte meg før jeg gikk dit at det er umulig å arbeide med muslimer. I showed them love, Så viste de kjærlighet, I became friends with them,
ble venner med dem, And when I invited them to come to church, og så inviterte jeg dem til å bli med i kirka. what do you think they said? Hva tror dere at de sa da? They said, okay, Ok, I'll come. jeg skal komme. Never been to a church before in their life. Aldri vært i en kirke før i livet. I don't know what it's like in Norway. Jeg vet ikke hvordan det er i Norge. I've been here a few weeks in my entire life. Jeg har vært her et par uker. 3 summers in a row. 3 sabbater på rad. But I'm sure the same principle applies. Men jeg er sikker på at det samme prinsippet gjelder. Build those relationships, Og kunne knytte de relasjonene, de båndene. show them love, Vise kjærlighet. and then when you call them to come, Og når du så kaller dem om å komme, they'll say, så kommer de til å si okay, ok, I'll come. jeg skal komme. And I think that's the goal of our church. Jeg tror det er målet i kirken. Amen.